Jeg skal ikke fortsette debatten fra i formiddag, for dette er ikke en sak om kampflyanskaffelser. Det har Stortinget diskutert og skal snart beslutte enstemmig. Dette er en sak om vi skal gå til det uvanlige skritt, hvor da Riksrevisjonen forhåndsrevidere anskaffelsesprosessen, eller hvis forslagsstilleren ikke aksepterer det uttrykket, så skal altså Riksrevisjonen etter forslaget revidere konkurransen som førte til at anbudet ble til et selskap. Og jeg må si, jeg har sittet i Stortinget 31 år nå, og fulgt Riksrevisjonen med interesse i alle år. De har aldri gjort en tilsvarende jobb. Aldri. Så det er ikke riktig å si at det er en naturlig del av Riksrevisjonens arbeid. Man kunne jo for eksempel tenke seg at en del store anskaffelser av datautstyr i det offentlige, som har gått fullstendig skeis. Det er jo mange eksempler på, under skiftende regjeringer. Og ikke bare i det offentlige, men også i det private. Men det er offentlig vi snakker om nå, at Riksrevisjonen skulle kontrollere om konkurransen var reell mellom anbyderne. For eksempel på OUS, altså Oslo Universitetssykehus, som har jo gått til en slik anskaffelse som gikk feil. Men det har Riksrevisjonen ikke gjort. Og det er det gode grunner til. For Riksrevisjonen skal jo ofte inn i ettertid og vurdere om Stortingets beslutninger er fulgt opp eller ikke fulgt opp, og eventuelt hvordan det har skjedd. Det gjør jo at Riksrevisjonen kan komme i en form for inhabilitet. Fordi at hvis Riksrevisjonen om 10 eller 15 år skal ha en forvaltningsrevisjon av Forsvaret, så kan de komme i den situasjonen at de skal selv kontrollere en konklusjon de selv har trukket. Det er litt naturlig for en revisjon å gjøre det slik. Og jeg er ikke kjent med at tilsvarende gjøres i andre land. Jeg er klar over at det er opp til Stortinget å be Riksrevisjonen om i for seg hva som helst, men heldigvis har vi den praksis i Stortinget, gjennom skiftende flertall i mange perioder, at Stortinget sjelden ber Riksrevisjonen om å gjøre jobber. Og Riksrevisjonen er også veldig tydelig på at de står helt fritt til å avgjøre det. Normalt følger de en slik anmodning om det kommer, men Riksrevisjonen i Norge er uavhengig, og det er en dyd det er veldig viktig av kontrollhensyn å ivareta. Nei, så jeg har store problemer med å skjønne at saken er satt opp til behandling etter at Stortinget i formiddag har enstemmig gått inn for og vil senere votere over kampflykjøpet, og med den mistillit som er uttrykt overfor prosessen som har ført frem til avgjørelsen, så er det litt overraskende at et enstemmig storting stemmer for, antageligvis, i ettermiddag kveld.